Hei, mitt navn Andreas Olsson. Jeg kjører Nissan Silvia S15 i Pro-klassen, og kjører i år full NM-sesong. Motor vi valgte i denne bilen her en 2JZ GTE som mappet av Christer Halvorsen til 730 Newton på hjula. Av understell så valgte vi å gå for Vicehub for- og bakstyring og BC Racing kordovere. Dette grunnen til det fordi at det gir en veldig god balanse i bilen, og jeg kan stole på bilen sånn som jeg burde. Girkasse og differensial har vi valgt å bruke fra BMW, for det veldig solide deler som da tåler masse hjuling, og den bruken vi bruker til. Karosseriet kjøpte jeg som et tomt karosseri og tidligere gått i drifting og kjørt av en rekke forskjellige sjåfører. Men bilen var veldig sliten og rammeskak, og buret var ikke sånn som vi ville ha et bur, så derfor så måtte vi både rette bilen og fjerne alt det gamle som bygde bilen. Så dermed så ble det som å bygge en ny bil, og vi har da laget rørramme foran og bak, og ny girkastunnel, og slippt å lakke hele bilen, og både innvendig, under og utvendig, og det som måtte inn. Planene for resten av sesongen å kjøre de to siste NM-rundene, samt kjøre Final Fight til Powerdrift, og forhåpentligvis delta på settemmertreff på Rudskogen og Scandinavian Powerdrift der. Resultatmessig har vi ikke kjempehøye mål i år, i og med at vi ikke fikk testet bilen før konkurransen kom i gang. Men vi håper å kunne komme oss godt igjennom hvert enkelt løp og utvikle oss veldig, så vi klare for neste sesong.